Hallo du, mitt navn Barfar, som dere alle vet, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille mer survival games på det her. Så vi må rett og slett se hvordan det går, og det som du kanskje ser, så jeg kroppet kamera litt. Sånn. Så det blir litt fun fact ting. Ja. Ja. Men vi spiller på survival game 7, og vi stikker rett til Ironsverdet. Jeg må bare late som jeg liksom går hit, fordi det er sikkert flere som har lyst på det jævla Ironsverdet, og det irriterer meg så grenseløst. Fordi jeg skal ha det jævla Ironsverdet nå. It's my opportunity to get it, Iron Sword. My Iron Sword. Ok, jeg klikker hvis Iron... Nei, hvis Ironsverdet dør. Jeg klikker... Åh, da! Men det var nesten jeg døde selv. Yes, det er bare fiskegrøm som er bak meg. Det er nice. Det er nice, vet du. Det Ironsverdet er nå mitt. Det mindre jeg feiler og nå hardt og ikke klarer en dritt. Og jeg bare dør, og jeg bare dør, og jeg bare dør. Ok, vi går opp her, går opp her. Nei, du skal ikke ha Ironsverdet. Fy, fiskekamp. Fy. Nei! Yes. To. Jeg tror han skulle tasje Ironsverdet mitt, jeg bare... NEI! Mitt Ironsverd! Nei! Takk. Takk. Ok. Vi går ned her. Vi går hit, og så skal jeg bare inn her til crafting table, og så skal jeg lage meg litt brød. Oi. Knallbra brødlaging. Sånn, da håper vi bare det, så går vi ut her. Hei, fiskekamp! Jeg vil ikke ha det. Ok, sånn, så går vi opp i pariserhjulet. Ok, opp her. Kom igjen da, løpa. Ah! Det var close. Det var for close. Åh, shit. Ja. Jeg gikk ned. Ja. Sånn. Vi straffer oss noen melloner imens vi. Melloner. Der er det forresten en kjest. Den vil jeg ha. Because it's a great opportunity for me. Hei. Har du piler? Nei, vi går den veien. Ok, skal vi se. Du kommer, eller? Fiskekamp. Hvor er du? Jeg mistet. Der er du. Agreement. YOLO! Og mer kan jeg ikke synge på den. Nei, der er den her. Tror jeg. Det så ut som det var en her. Piler bare.
Så han er beast up med armen sin, da. Ok, vi går bort hit, og så hit, og så hit. Vi fikk et äpple til. Fisken gikk ned der. Det gamet her kommer jeg faktisk ganske lang tid, og det tok faktisk ganske kjapt 10, og det litt nice. Og jeg har 10 piler, jeg mangler rod, det skulle jeg gjerne hatt. Det hadde vært et megabonus. Oi, rod, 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 nei. Rod, jeg vil ha rod! Please, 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 vær rod, vær rod. Sko, det bedre sko i hvert fall. Rod, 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 rod. Nei, jeg aner seg, lord. Den vil jeg ha. Fikk jeg på døden? Ok, where are they? Where are they? Why do I speak English? I'm a Norwegian guy. Ikke tap den her nå, fiskekamp. Og det gikk noe råd. Jeg fikk killen da. Ok. Er det noe der jeg vil ha? Fikk du noen råd? Vi tar uten. Go. Okay. Hvis jeg vinner den her, folkens, så er det første gamet ever som jeg har fått. Au. Okay. Inni veggen, det er ikke så. Nei! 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 To hjerter. To hjerter. Fy. Yes, folkens, men det var det for denne gang. Og tusen takk for å se på. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har hørt det enda. Så håper jeg vi snart ses i en ny video med Eske eller noe annet som jeg legger ut på kanalen. Legg en like, kommenter og abonner, så blir vi snart ses igjen. Ha det bra!